Takk, president. Regjeringspartiene og representanten snakker varmt om trygg styring. Og for de fleste av oss er trygg styring forbundet med forutsigbarhet og stabilitet, i hvert fall i en viss grad. Som flere var inne på fra talerstolen, og også representanten, så var det nødvendig å ta kutt og roe ned pengebruken høsten 22. Men det kom jo også fram at når regjeringspartiene fastsatte rammene for budsjettet, så visste jo de hva pris- og lønnsveksten kom til å være. Det har kommet fram blant annet i Dagbladet-artikkel, og det interessante i den sammenhengen her, vi får bekreftet fra representanten om de hadde kunnskap om hva lønns- og prisveksten i 23 kom til å være, da de fastsatte budsjettrammene. President, det skjer store endringer. Da må politikken tilpasses det. Det var for så vidt hele hovedpoenget i mitt innlegg. Så har det vært uklarhet, og det var ikke sånn at det budsjettanslaget som, eller prisvekstanslaget som vi har brukt i revidert budsjett, at det var klart når statsbudsjettet ble behandlet i august i fjor. Det er fortsatt usikkerhet, og det er det jeg synes er så oppsiktsvekkende, at Høyre later som at det ikke er usikkerhet. De later som at, ja, nå vet vi at ting skal være likt i morgen som det er i dag, men det er jo det som kjennetegner den tiden min i, at det er store omveltninger. Og jeg vil oppfordre Høyre til å ta det på større alvor, til å bruke budsjettene sine, til å være mer åpne om den usikkerheten som finnes, for jeg tror det vil gi et politisk ordskifte som er bedre. En må tenke på å styre landet, en må ikke bare tenke på den neste valgkampen. Raman? President, jeg setter pris på gode råd, men jeg må også påpeke et par ting. Når representanten sier at når ting ender seg, så man så endrer politikken, det er vi helt enige i. Samtidig så er en endring på 58 milliarder, nærmere 18% økning i oljepengebruk, en interessant tilnærming. Når dere som regjeringsparti og regjering fastsetter rammene for et budsjett, så er jo det vi i opposisjonen følger. Det jeg ønsker å stille spørsmål om nå, hva er det som er fundamentalt endret basert på retorikken dere førte i høst, om at man skal roe ned pengebruken for å ta ned inflasjonstrykket og trykke økonomien for å verne familier mot økte renter? Hva er det som har endret seg fra høsten 22 frem til nå? Ollestad. Det er en rekke ting som har endret seg. Blant annet så har vi jo nå oppdaterte tall på prisveksten. Hvis ikke vi hadde gjort den store augen, så måtte vi sakte opp sykepleiere, politifolk, folk i fengselsvesenet og så videre. Det andre som endret seg helt vesentlig, og det visste vi når budsjettet ble lagt frem, at anslaget for mottak av ukrainske flyktninger kom til å endre seg i revidert budsjett. Det har det også gjort. Det har kommet flere flyktninger, dessverre, enn det vi la til grunn. Men de skal vi ta godt imot, og da må vi bevilge penger til det. Det andre som har skjedd er at strømprisene har falt. Det er svært, svært gledeligt. Det har også innvirkning på statsbudsjettet, og gjør at vi nå må tilpasse det. Men jeg synes kanskje at den som satte spikeren i høyrekista tidligere i dag, var spørsmålet for Røy Steffensen, som egentlig påpeker at Høyre bruker litt sånn enkle triks, legger seg et par milliarder under regjeringen, og fremstiller det som forskjellen på godt og vondt. Haram. President, representanten var i sitt første innlegg innom valgkamp og valgkampsløfter. Det finnes en annen mulighet enn å ukritisk øke oljepengebruken. Det er å prioritere, president. Og de prioriteringene blant annet Senterpartiet har gjort, som ikke medfører at staten blir mer effektiv, eller medfører til bedre liv for nordmenn i hele Norge, som vi alle er så glad i, som var litt av valgkampretorikken. Jeg lurer på, har Senterpartiet og regjeringspartiene på noe som helst tidspunkt vurdert å prioritere litt hardere for å nettopp redusere oljepengebruken og kunne ta imot, samtidig kunne ta imot flyktninger på en god måte og legge til næringsutvikling i hele landet? Pallestad. President, hvis en ser litt på retorikken og Høyre snakker om sitt ABE-kutt, hvis en vurderer summen av 7 år med ABE-kutt sammen med den hestekuren som offentlig sektor var gjennom i 2022, så er det sånn at de når ikke opp i det hele. Innstrammingene var betydelig større. Det var for så vidt ikke et ønsket grep fra vår side, men det gjør det helt nødvendig å kompensere offentlig sektor i 2023, sånn at vi skal slippe å si opp politifolk, sykepleiere og andre, at vi kan gi et godt tilbud til innbyggerne og opprettholde velferden. Og prioritering, det er jo det som er kanskje verre enn å prioritere, det er for å ta kutt og fremstille det som satsinger som Høyre gjør i sitt alternative reviderte budsjett.
En legger inn en satsing på politiet på 40 millioner. Konsekvensen av Høyres arbeidskutt er et kutt på 52,5 millioner. Så hvordan et kutt på 12,5 millioner skal gi flere politifolk, det er sånne ting som jeg håper Høyre bruker debatten til å oppklare.